Vi tar i bruk elektroniske verktøy der vi kan bli mer rasjonelle, og sånn må vi tenke byggenæringen mye mer. Vi skal ikke bare digitalisere for å digitalisere, vi skal gjøre det for å bli mer effektive. Håndverkeren blir nok ikke arbeidsløs, men det går jo nok mye, mye mer i retning av at det blir mer montasje, montasje av moduler, montasje av elementer, og så videre. Saint-Gobain gjør veldig mye for å bli mer bærekraftig. Og alle løsningsvalg, alle materialvalg og så videre, blir jo vurdert ut fra bærekraft. Så hele strategivalget, produktvalget, hva vi produserer, løsningen og så videre, det er basert på at man skal tenke bærekraft. Har fått en veldig viktig rolle i hele konsernet.